Hallo alle sammen. Hold i torsken! Indeed! Og jenter! Celebrate good times, come on! Celebrate good times, come on! Celebrate! Vi skal bare komme en fort og skje herlig video fra Noobwork, så jeg vil si Noobwork, gratulerer med... Ja, vi vil bare takke deg for den støtten du har gitt oss, og gratulerer så veldig mye med x antall subscribers. Sikkert før vi får laget denne videoen, så er det sikkert 50. Jeg tror jeg ville ta en sånn disco-dance. Uansett, vi vil uansett bare si til deg, Noobwork, tusen takk for den støtten du faktisk har gitt oss, og vi håper selvfølgelig at vi kan gi like god støtte tilbake, og føler at vi har fått et veldig godt samarbeid fremover, rett og slett. Hva er det der? Hva prøvde du å blokke meg ut nå? Nei, jeg gir støtte. Uansett, og vi sier bare lykke til med behandlinga som du har litt framfor deg, som dine subscribers vet masse om. Og så, hva skal jeg si, stå på videre. Du er faen ikke langt unna 100 000. Bare plutselig. Plutselig så er du 40. Nei, men vi setter stor pris på det du har gjort for oss, Noobwork, og håper at vi kan samarbeide videre fremover. Så gratulerer så mye, det er bare fortjent. Yes, smooth. Simon, exit, stage right. Hør på dette stolen, så ser jeg ditt kamera. Hæ? Nei! Jeg ble litt paff. Noob! Gratulerer med 20 000 pluss subs. Insane bra. Tjing, tjing! Skal ha en sånn pokker her nå. Men det har jeg ikke. Så jeg kan bare si gratulerer så mye. Walla walla bing bang! Dr. General, over ut! Hallo Noobwork, gratulerer så mye med 20 000 subscribers. Marius kunne dessverre ikke komme og si gratulerer nå, siden han er på skolen ennå. Men jeg skulle hilse så mye fra han, si gratulerer med 20 000 subscribers. Du fortjener alle av de, og håper du kommer lenger enn det. Så, gratisa. Hei da Nooben, gratulerer så utrolig mye med å ha nådd 20 000 abonnenter. Vel, nå er det jo egentlig mye mer enn 20 000 abonnenter. Det nærmer seg vel 30. Men gratulerer uansett, og fra min side så har jeg bare lyst til å takke deg for all den mora vi har hatt så langt, og for den mora som vi eventuelt kommer til å ha i fremtiden. Så for at du skal ha hell og lykke med deg, så tenker jeg at jeg skal ta og gå inn her, som det er et offersted, for alle vet at det er lønnsomt, og det hjelper å offre dyr når man håper på gode ting. Så her kommer det en stakkars kylling. Blir nok dessverre nødt til å drukne deg. Men, ja, stakkars. Men Nooben må ha mer abonnenter. Han skal nå enda større høyder. Så du må dø for at det skal få gå. Se der, ja. Til og med før den er død, så er det noen som har hørt. Ja, stakkars. Der er det, vet du. Det er tegnet. Du kommer til å nå enda større øyder. Gratulerer så mye, Nooben, og håper på å se deg mye mer fremover. Hallo, Noob. Gratulerer med 20 000 abonnenter. Bare få lov til å vise deg et par ting. Den her, den der er sur og salt. Skikkelig god. Og så har jeg den her. Det er dundersalt, den er trollgod. Men den kan være litt sterk, men hvis du tar så syller litt under vasken, så er den skikkelig god inni. Uansett, så håper jeg på en shout-out, og så gratulerer med 20 000. Hilsen Hercules. Hei! Hei, Joachim, eller Noobwork, som du også kaller deg her, på YouTube. Jeg vil bare gratulere deg med utrolig mange tusen abonnenter. Du gjør det fantastisk bra på YouTube, og underholde med stream av Minecraft og kjøre på. Det er kjempemoro at du har kommet så langt. Litt for i halsen. Men jeg vil egentlig bare ønske deg gratulerer så masse med det du har oppnådd, så games vi igjen snart, tenker jeg, om jeg kjenner deg rett. Det blir veldig bra. Lykke til videre, kompis. Bye bye. Hallo alle sammen, det er Mike Carlin 3D9 her, og i dag vil jeg gratulere Noobwork i å nå 20 000 subscribers på YouTube. Det er helt sykt hvordan han har greid det. Veldig imponerende. Første gangen jeg møtte Noobwork var vel på en YouTube-event i Oslo. Det er da jeg møtte han for første gang, og så siden da så ja, vi snakket sammen litt, og så møttes vi igjen på Minecon. Og det har alltid vært veldig morsomt å være med han. Så gratulerer, og jeg håper at du har en bra dag. Det har du sikkert allerede hatt, så jeg vet ikke hvorfor jeg sier det. Men ja, fortsatt, ha en bra dag, og The Nexus hilser. Så kos deg, så snakkes vi, vet du. Hei Noobwork, jeg vil bare si gratulerer med 7000 subs. Så som å møte deg, du har kommet kjempelangt. Og du kommer sikkert til å gro mye mer nå for tida i 2014. Så neste goal, knus Preps og Dennis sine subscribers. Lykke til! Hei Noobba mi, mitt navn er Klakkify, og jeg vil bare benytte denne muligheten her til å gratulere Noobwork så utrolig mye med 20 000 abonnenter. Det er et utrolig stort og høyt tall innen norsk YouTube. Det er ikke mange som har klart det, og det viser bare hvor dyktig det du er i det du holder på med, da. Jeg har vært så heldig å få fulgt det nesten siden starten, så jeg har fått sett utviklingen av de, og det gir veldig stor inspirasjon for andre mindre youtubere å fortsette å jobbe. Så ja, gratulerer så utrolig mye. Du er en stor inspirasjon for oss andre youtubere. Nå er det bare å stå på videre og jobbe for å nå 30 000. Lykke til med det, og igjen, gratulerer. Dennis! Biffen! Vi må gratulere Joachim med 20 000 og 30 000 subs! Kjære Noobwork, gratulerer med 20 000 subscribers på YouTube. Wow, 20 000. Det er veldig mye for å være norsk youtuber. Med den flotte personligheten din, og den humoristiske sansen din, så får du absolutt masse til. Gratulerer med 20 000 subscribers. Kjære Noobwork, gratulerer med 20 000 abonnenter. I dag og nå skal vi prate om 20 000 abonnenter. Holy shit, Joachim. Du må ha slått på en eller annen gullår eller noe sånt, fordi du har fått ganske mange subscribers. 20 000 er ganske mye. Og med de 20 000 så følger det selvfølgelig med en gratulerer. Du får bare fortsette som du er. Alle elsker deg. Det er sånn det er. YouTube har blitt. Vi har ikke kjent hverandre lenge, men på den tiden jeg har rukket å kjenne deg og spille med deg, så har jeg funnet ut at du er en utrolig positiv person. Du er alltid på'n, og det er alltid noe nytt og noe kult fra deg, og du er regelmessig. Det er det få stykker som er. Folk holder avtaler. Det liker jeg. Du må definitivt være en av de kuleste folka jeg har spilt med. Og det er ikke noe bare jeg sier. Det er bokstavelig talt. Det er utrolig privilegie. Det er en utrolig privilegie å få lov til å spille med deg. Vi møttes jo bare på SpillExpo, og fra det så har du bare tatt av helt. Jeg takker for vennskapet vårt. Jeg takker for heftige fans som gir deg muligheten til å gjøre det her, å leve av det. Og det stopper ikke her. Du kommer til å få utrolig mange flere subscribers. Du er jo allerede oppe i 21 000. Wow, jeg bøyer meg i støvet. Vi satser på 40 000, om ikke mer. Jo, mer enn 40 000. Fortsett å være deg selv. Keep up the Noobwork, så snakkes vi, gaminggutta, ut. Hei, jeg er Storm Lars, og jeg vil bare gratulere Noobwork med over 20 000 abonnenter. Straks 30 000. Fantastisk prestasjon. Jeg ønsker deg all lykke videre til i fremtiden. Og som du ser, alle de som er rundt meg her, de ønsker deg også masse lykke til. Gratulerer så mye, Noobwork. Hei, Noobwork. Det er Biffen her, og jeg vil bare gratulere deg med over 20 000 subs. Det er sinnssykt stort, det. Det er morsomt å se at du får det til, og jeg håper du fortsetter på den veien du er nå. Lykke til videre, og nok en gang, gratulerer så mye. Heisan folkens, dette er Kanonen, og ja, gratulerer Noobwork, a.k.a. Joachim, med 20 000 subs. Du fortjener det så sykt. Lykke til videre, og gratulerer igjen. Hallo Noobwork, Notification Mix her, og du bare gratulerer så mye med 20 000 abonnenter. Og nå nærmer det nesten 30 000, og det er ganske drøyt. Man kan se at du har lagt veldig mye arbeid ned i kanalen din, og hjulpet og gjort det norske miljøet større og bedre. Så tusen takk for all den gratis underholdningen og ja, alt du har gjort for det norske miljøet. Stå på. Jeg kommer til å følge med videre på kanalen din. Jeg bakte en liten kake til deg. Jeg håper du liker den. Så igjen, gratulerer så mye, så snakkes vi sikkert senere, Noobwork. Ha det! Halla Nuben, gratulerer med over 20 000 abonnenter, det er helt sinnssykt. Vi håper på 20 000 til, og yes, bye bye! Hei Samolkins, Noobwork her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Jeg har bare lyst til å si et par ting. Tusen takk til alle dere som følger meg. Vi har nådd over 32 000 abonnenter. Jeg har laget en video her nå, som dere nå har sett. Satt sammen med veldig mange som jeg har blitt kjent med gjennom YouTube. Så sjekk ut kanalen deres. Kanalen deres ligger i beskrivelsen. Jeg har hatt det veldig moro mens jeg har drevet med YouTube så langt. Jeg har holdt på med YouTube nå i 10 måneder snart. Om cirka 2 uker så har jeg holdt på med YouTube i 10 måneder. Og det har vært helt sinnssykt. Vi har nådd over 30 000, og det øker. Det er så utrolig moro. Spesielt når noen tweeter meg og sier «Hei, hva skjer?» og når dere sender meg en melding på Facebook for eksempel og bare sier «Å, du inspirerer meg», og liksom det betyr utrolig mye. Dere aner ikke hvor mye det betyr, og det er nettopp det som får meg til å drive med YouTube. Det er helt fantastisk moro å få så mye gode tilbakemeldinger. Så rett og slett tusen takk for alt dere gjør for meg. Det er fantastisk. Dere aner ikke hvor mye dere betyr for meg. Så yes, jeg håper dere likte denne lille videoen her. Det har tatt sin tid å lage denne videoen her, som dere sikkert forstår. Når det innebærer så mange folk, så tar det litt tid. Men ja, tusen takk i hvert fall, og jeg kommer til å fortsette, og vi ses videre i streams og alt mulig. Så tusen takk, folkens. Yes, ha det bra!